få ansvar for et spedbarn er en stor og viktig oppgave. Det lille mennesket er helt avhengig av deg. At du er til stede og kan tolke de signalene som det sender ut. Er barnet ditt sulten, trøtt, eller kanskje det bare trenger litt kontakt? Det kan være vanskelig å tolke disse signalene. Hvis du er påvirket av alkohol, kan det bli enda vanskeligere. Det å sove sammen med barnet ditt, hvis du er alkoholpåvirket, kan være direkte farlig.